Hello people, welcome to Norway, Old Town, and we have the train, the Kollings, Småtågene i gamle byen. Nice weather, and the people enjoying with the train's museum. This is the Old Town Train Museum. Hi, Kapitan. Kapitano. Train. Her nerede ya? Merhaba arkadaşlar. Eskişehir'de, Norveç'te güzel bir tren istasyonu. Hay kamerat. Har du åpnet endelig? Det er veldig bra, sommer. Bu bizim arkadaş, kamerat. Han driver med tåger og museum og sånn, veldig flott. Ikke sånn? Han er gæren litt i grunn. Ben diyor biraz kafayı yemişim. Trenlerle, müzelerle şey yapıyor. Ülkede hiç konusu yok. Ayrı ülke lan kumur İbrahim. Kypros, Tyskland, Ofos. Tyskland også, ja. Ja, også alt mulig. Ja, alt mulig. Se på det. Og så skal du spille trompet heller også. Det er veldig bra. Veldig bra. Hvilken sang skal jeg ta? Hei, FFK! Ja, da får vi ta den da. Ja. Folkens, da får vi si velkommen til toget. Han som går her, jeg spurte han hvilken sang skal jeg ta, for jeg elsker å spille på den her, så han snakker om FFK, det er jo fotballklubben. Ja. Så får vi ta den da, for å sende bildet til Kypros. Akkurat det skal vi gjøre, vet du. Det er en barnesang, men vi tåler vel trengs av fotballklubben også. Da kan dere være med å synge med. Have a nice time, guys. Can you leave a comment?